still Snoop Doggy D.I.A. Soufflack from Hva har du holdt på med? Skal jeg et? Jeg har akkurat spist, så kom det folk jo oppe, hæ? Venter på at maten skal bli kald. Hva du har å drekke at du åt? Brennvin og cola. Ja, du Hva tid får jeg be deg på hjembrent og stærlegg? Mås jeg og makkel? Ja. Det er en solid kombo det der, det. Vi var for steine mett i hvert fall. Har du smøk i deg? Har du fått det i deg? Kunne aldri tenkt meg å prøve. Hva nå?